Velkommen tilbake til han snart klar for å være på sykkeltur. Da vi skal overnatte med telt til i morgen, og så i overmorgen skal vi på vannsykkelklubb i Lillehammer. Kommer tilbake til folkeskolen, og nå er det bare pakket og tørket det som skal tørkes, ja det regner natt. Da har vi spist frokost, og jeg snart klart avreise til Lillehammer vannsykkelklubb. Vi skal bare ha morgensamling før vi kjører ned til Lillehammer, så vi snakkes der. Musikk